Hallo, Løken, og hjertelig velkommen til en ny mandagsshow. Som du sikkert ser, så har jeg skiftet kameravinkel, og det fordi det alt for mørkt fra denne siden der av der stativet pleier å stå. Så da setter jeg på sånn på debatten da. Velkommen tilbake til en ny mandagsshow, og i dag så har jeg lyst til å vise dere hvilket spill jeg har installert på PC-en min, blant annet Steam-spill. Så da tror jeg bare sette i gang her. Det jeg har her, det er nemlig Age of Empires Definitive Edition. Det er såkalt en slags remake av den Age of Empires-spillet som jeg spilte for veldig lenge siden, faktisk. Og den er utrolig bra, så jeg glemmer virkelig til å spille mer. Og så har jeg også lyst til å vise noen flere spill som jeg ikke har det enda, så jeg har lyst til å vise dere hva jeg har på Steam-biblioteket nå. Jeg bare velger noen utvalgte spill. Så jeg har faktisk spilt Age of Mythology Extended Edition, så den er faktisk i samme gate som Age of Empires. Det høres som en veldig bra spill. Ok. Ja, så her har vi sånn. American Truck Simulator. Jeg er skikkelig stor fan av Truck Simulator, både i Amerika og Eurotruck. Og det har kommet en del nytt da, da de blir faktisk sånn at de driver å jobbe med en ny map DLC, nemlig Oklahoma, staten Oklahoma, som de jobber nå. Og så har det også vært en community event med Crisp Reflections og Cruising Texas. Jeg fikk da dessverre ikke fullført Crisp Reflections eventet da, fordi at jeg ikke hadde tid. Ja, det er jo veldig kult det. Og så har vi Business Tour, den har jeg faktisk installert ennå. Og ja, det husker sikkert at jeg spilte streamdammet på bursdagen min. Så det er veldig flott spill å spille sammen med andre på da. Skal vi se, neste så har vi Command & Conquer Remastered Collection. Og det er en slags remastered versjon av det aller første Command & Conquer-spillet. Og ikke minst Command & Conquer Red Alert. Det er også de to som jeg har laget en remastered av. Og jeg synes at det er et veldig, veldig bra klassisk spill, faktisk. Så det er helt fenomenalt. En kongebra strategispill. Og så har vi neste. Det er Cooking Simulator. Og det er såkalt slags matlagingssimulator. Så det er sånn at man kan lage hva som helst da. Her har vi Winter Crispus og andre monstermeny og barbecue og ja, det er så mange ting som jeg ikke som jeg kan klippe av faktisk. Og så er det 13. mai i fjor. Sist gang jeg spilte det der, så kanskje vil jeg spille det igjen. Og så har vi ja, Eurotruck Simulator 2, det er for Europa. Og så her da, se hvor mye jeg har spilt da. 406,3 timer. Ikke rart jeg er en skikkelig blodfan av det spillet faktisk. Ja, det er ikke kønn engang. Og det er så mye å gjøre akkurat nå, for nå er faktisk Så det jeg driver med på Eurotruck Simulator 2 akkurat nå, det er å besøke alle de berømte stedene i Europa og ta bilder av det. Som en såkalt bildetroféer, så det er en veldig, veldig kul måte å kjøre dem på, og ikke minst, utforske litt og tjene penger på det. Da er det over 100 millioner kroner faktisk, så men det blir rikere og rikere av det da. Skal vi se, ja, så bare tenke på å finne på noen saker og ting her. Ja, Five Nights at Freddy's, den har jeg faktisk spilt da, så det er mange flotte, kule spill da. Men jeg vil glede meg til de nye som kommer da, som jeg har lagt til som på ønskelista mi. Men det kan vi ta en gang. House Flipper, den har jeg vært borte, den har jeg spilt før, da. Det er spilt i 16. januar. Det spillet handler om å pusse opp noe hus. Jeg skal pusse opp forskjellige hus, og ja, jeg synes det er satisfying. Satisfying og pusse opp noen hus da. Det er veldig satisfying. Det er veldig nice. Og så er det også I Am Fish, som jeg spilte bare i 24 minutter.
Det den nye serien som jeg spiller på tirsdager. Så det kommer en ny episode allerede i morgen. Så jeg gleder jeg til mer eventyr som en fisk. Og så har jeg Microsoft Flight Simulator. Som dere kan se her, så har jeg spilt dette her i 432 timer. Så har jeg spilt det mye mer enn en Euro Truck Simulator 2. Og grunnen til det jo at jeg vil bare sørge for å være en veldig riktig, være en ordentlig pilot. Selv om jeg ikke vet så mye, selv om jeg ikke flyr i virkeligheten, da. Men jeg synes det veldig greit at jeg bare sitter i ro og sjøflyr rundt over hele verden og chiller'n. Og så har jeg Mythbusters The Game, Crazy Experiment Simulator. Jeg spilte det her for ikke så lenge siden, og jeg spilte en tredje oppdrag. Det å Ja, det er en crazy eksperiment, da, med ha et sånt pistol, og så skal du sørge for at denne kula svinger fra venstre eller høyre gjennom sånne svingerør som svinger ved siden av, da, som jeg har sagt i Ja. Det er et veldig kult eksperiment, faktisk. Så hvorfor har de ikke gjort det her i virkeligheten, da? Ja, anyways. Her har vi neste. Phasmophobia. Det er ikke så lenge siden jeg har spilt det her. Og jeg synes det spillet her er utrolig bra skrekkspill, altså. Det er nesten føles som en ekte Paranormal Investigator, faktisk. Så det er faktisk delt opp. Fiksa noen sine saker og ting og ja. Det er et veldig bra spill, faktisk. En annen spill som jeg driver på, det Power Wash Simulator. Jeg bare føler rykte om at det er et ganske bra spill, faktisk. At jeg bare skal vaske hva som helst. Her har kommet en slags oppdatering, da. Tomb Raider Special Pack. Så det Man skal vaske hele slottet til Tomb Lara Croft. Det er litt satisfying, ikke sant? Og så har vi, ja Sail Away. Det er faktisk en seilesimulator. Jeg skal seile rundt på åpent hav og andre ting. Nei, kanskje jeg er lisensmann, kanskje? Ja. 366,3 timer, altså. Nei, men jeg tror ikke det er slags Det tror jeg ikke er noe sånt man kan ha på legge ut på YouTube, men jeg bare viser deg hva jeg har spilt, hva jeg har installert på PC-en min akkurat da. Neste, det Train Life, a Railway Simulator. Og det en slags togsimulator. Der du kan reise rundt over hele Europa, faktisk. Ja, det nesten litt sånn open world, men det ganske begrensa. At du kan reise hvor som helst rundt omkring i Europa. Det synes jeg litt kult. Ikke sant? Der det mulig å Så lenge det mulig det sånne togbaner. Ja, togbaner. Så da det bare sånn at når du skal dra et sted, så må du prøve å planlegge en rute da, for å komme deg dit der du skal. Og så fullføre noen oppdrag på de forskjellige byene. Så det faktor kull og andre ting som byen trenger for å gå opp på noen level og sånne ting. Det litt satisfying. Skal vi se. Da det ikke noe mer akkurat nå, men det kan godt vise seg. Jeg har lagt til en slags ønskeliste på PC-en akkurat nå. På Steam. Her har vi Alaska Truck Simulator, som skal komme i løpet av året. Og det er basically Truck Simulator, men denne gangen skal det kjøres i staten Alaska. Og det ikke det samme spillselskapet som står bak Euro Truck Simulator 2 og American Truck Simulator. Det faktisk Roads USA som står bak det Truck Simulatoren. Og den ser jo ganske greit ut, da. Man kan reise rundt og fullføre noe fraktede oppdrag og ja. Det synes jeg veldig flott simulator, faktisk. Det gleder jeg meg til. Det kommer i løpet av 2023. Skulle komme ut i fjor, men så blir den utsatt.
Så da må jeg bare vente litt til. Og så har jeg et annet trekkspill da, som er veldig kult. Det heter The Truck World Australia. For jeg så på en dokumentarserie om hvordan man er å kjøre lastebil i Australia. Og Australia er et kjempestort land, som er faktisk en kjempesvær øy. Og det er faktisk ganske stort, faktisk. Du skal bare kjøre rundt og frakte en slags trailertog på omtrent rundt noen skal ut og kjøre det, da. Så er det faktisk mulig å frakte rundt og feste på seg rundt fire lasteplaner etter hverandre. For at de fleste av veiene i Australia er faktisk ganske rette. Og jeg synes det er ganske kult da. Så jeg ser virkelig frem til, Truck World Australia. Altså, jeg må bare si det rett ut. Jeg synes at det er veldig satisfying av truck simulator, altså lastebil simulator. Det er veldig satisfying og veldig, veldig behagelig faktisk. Det er ikke kødd engang. Og så, siste som jeg glemmer til på ønskelista mi, de er nemlig Five Nights at Freddy's Plus. Og det er fan-made remake av det aller første Five Nights at Freddy's spillet. Med bedre grafikk og, ja, som dere kan se selv. Det ser mye mer skummelere ut akkurat nå. Altså, hallo, se på de animatronics da. Mye skummelere enn originalen, altså. Se på Chica. Han ser mye mer skummelere ut. Å, herregud. Ja. Jeg har lyst til å spille det spillet når den kommer snart, faktisk. Så, jeg har lyst på det, ja, faktisk. Det er derfor jeg har lagt disse spillene her på ønskelista mi på Steam. Og da, og med det, så får jeg runde av her for at jeg viser hva slags spill jeg har installert på Steam. Så på Steam. Eller rett og sagt, installert spill fra Steam på PC-en min, da, så vet jeg det. Men uansett, så... Vet du. Vent litt, jeg synes jeg så noen som blinker akkurat her. At det kan være refleksjon fra taklyset, så det kan være det. Men uansett, så vil jeg bare si tusen takk for at du så på det mandagsshowet, der jeg viser dere hvilken Steam-spill jeg har installert på PC-en min akkurat da. Trykk gjerne like på videoen, og abonner hvis du er ny, og så ses vi i en annen video. Ha det bra, folkens! We'll be right back.